Jeg heter Tora. Og jeg heter Jonas. Og i løpet av 15 episoder skal vi hjelpe deg med å velge riktig utdanningsprogram. Nå er vi her på teknologi- og industrifag. I dag skal vi snakke med en lærer og to elever. Men først, Arman, hva sier folk på gata om tech? Hva går du på videregående? Jeg går TIP. Teknikk og industri... hva da? Teknologi- og industrifag. Hva gjør dere der da? Vi fikser ting. Dere fikser ting? Ja. Fikseren? Trikseren. Hva er det man blir av å gå bilmek? Du blir bilmekaniker. Bilmekaniker, ja. Man kan bli med ting da. Ja, men det er det du skal bli? Ja. Hva vil du si til de som har lyst til å gå tippa? Du må interessere deg for å skru. Du må ha tålmodighet. Det hadde ikke du. Nei, ass. Broren min, takk skal du ha. Da sitter vi her med to elever fra teknologi- og industrifag. Hva heter dere? Jeg heter Markus. Og jeg heter Nora. Hva er det denne linjen her egentlig går ut på? Driver mye med elektro nå, fordi før, for ett år siden, så hadde de TIP, men nå har det gått over til tech, fordi vi har begynt med mye mer elbiler, og da må vi gjøre om utdanning til mer elektrisitetsbasert. Hva er det morsomste dere gjør? Det morsomste jeg vil ha sagt er å jobbe på biler. Hvorfor valgte dere den linjen her? Jeg har jo byttet å gå VG1 på nytt, og jeg trengte en mer praktisk hverdag. Jeg er jo den eneste jenta i klassen. Litt skummelt var det å starte her, men det er liksom når man gjør så mye praktisk sammen, og man hjelper hverandre, og da blir man liksom kjent på en annen måte, og da var det lettere å komme inn i gruppa. Tusen takk for svar. Vi skal straks snakke med læreren her på TEK. Men først, Oskar, hva synes du om denne linja? Teknologi- og industrifag, så det er litt sånn bilmekanikere og sånn som det. Og det er kanskje ikke helt min gate, jeg er ikke så handy. Men vi skal jo pimpe opp kjæra vår, så jeg er veldig takknemlig for at folk får til det. Og jævlig praktisk, dere får det til å gå rundt. Altså, biler og sånne er jo mest brukte framkomstbiler, så uten dere så hadde ikke ting gått rundt. Så kanskje ikke helt ned min gate, men tusen takk for det som går der. Da sitter vi her med læreren på TEK. Hva heter du? Hei. Bjørn Evne heter jeg. Hva går linja ut på? Altså VG1 Tech er egentlig basismekanikk. Det man trenger for å bli en mekaniker i ulike bransjer. Hva er det man kan bli? Du, det er så mange som over 90 muligheter. Man kan bli alt fra tekstilrenholder i den ene enden, til brønnborer, til mekaniker, enten på lastebil eller personbil i den andre. Det er mange, mange ting. Vil du ha anbefalt linja til de som har lyst på en litt mer praktisk skolehverdag? Så absolutt. Det er annerledes. Du er i bevegelse. Du får både kunnskap og ferdigheter. Tusen takk for svar. Da håper jeg dere har fått litt innsikt i hva som skjer her på TEK. Vi skal straks avslutte. Men først skal vi ha en konkurranse. Vi skal konkurrere i dekkskift. Da skal vi konkurrere i hjulskift. Det er om å gjøre å skru hjulet av. Hjulet skal ned på bakken. Skrus på igjen på bilen. Og den av dere som gjør det raskest, vinner. Er du klar? Jeg er klar. Så! Da er det nede. Der nede. Ferdig. Det var gode tider. Det var 2.04 og 2.10. Hvem vant? Jeg vil få til deg. Men det er bra. Husk på at det er første gang dere gjør det. Jeg synes ikke noe av det. Da var vi ferdige her på TEK. Jeg har lært masse, inkludert det å skifte hjul, selv om jeg ikke vant konkurransen. Husk at hvis du har noen spørsmål, så er det bare å sende inn til oss på Snapchat. Tusen takk for at du så på. Og følg med i neste episode. Å være ungdom er generelt ganske mye stress. Og å velge videregående gjør det bare til enda mer. Og det kan slite veldig mye på den psykiske helsa. Derfor skal vi innom psykolog Maria Østhassel, a.k.a. sykepleier. Hei, mitt navn er Maria Østhassel. Jeg er psykolog. Og sammen med Jonas og Tora skal jeg være med og snakke litt om disse bekymringene som mange har når det kommer til valg av utdanningsprogram. Mange synes at det er veldig vanskelig å ta et valg når det er så mange ting å velge mellom. Og det er faktisk helt vanlig, fordi at hjernen vår, den er sånn at jo flere alternativer vi har, jo vanskeligere er det å ta et valg. Men en måte å komme seg gjennom det der kaoset der, det er å eliminere noen ting. Så ta oss og se på hva er dine hovedinteresse i livet generelt, uavhengig. Ikke tenk på studiet, men bare tenk hva er det du elsker å gjøre. Prøv også å finne da noen retninger som passer med det du elsker å gjøre.
og så eliminerer du vekk de andre tingene. Da håper jeg at dere ble litt klokere. Men hvis dere ikke gjorde det, så gjør ikke det noe heller.